Hei, yo, hei, hola. Vet ikke hvordan jeg skal starte denne videoen her. Det var veldig rart å ha kamera foran meg igjen. Fordi jeg har ikke gjort det på 2 måneder, og det var skikkelig rart. Ok, hei. Nei, jeg har ikke sluttet med YouTube. Hold on, I'm not getting away. Nei, jeg har ikke sluttet med YouTube, som mange av dere har trodd, og vært veldig søte med å bare sagt sånn, ja, nei, jeg håper ikke at du slutter med YouTube. Nei, jeg skal ikke gjøre det. Hva har skjedd? Ja, det er mye som har skjedd de siste 2 månedene. Sist dere så meg her på kanalen var jo da jeg var i Nepal. Jeg har vært på Sri Lanka siden da. Kommet tilbake, jobbet i fullt kjør med skole. Jeg ble nettopp ferdig med studiene. Jeg har fått meg en bachelor i journalistikk. Det er ganske sykt, så ja. Det er egentlig flere grunner til hvorfor jeg liksom har tatt meg en ubevisst pause her på YouTube. Altså, hovedgrunnen har jo vært fordi jeg har jobbet 24-7 med skole, lest sinnssykt mye, fordi jeg ville liksom få beste karakteren, og liksom selvfølgelig bli ferdig utdannet, og ikke bare, nei, vet du hva? Nå gir jeg opp, liksom. Altså, når jeg er så nær en bachelor. Dere skjønner. Jeg har ikke hatt en pause med YouTube på 4 og en... Nei, men nå startet jeg 4... Altså, jeg har drevet med YouTube i over 4 år. Sånn fast, lagt ut videoer hver uke. Har ikke hatt en pause, egentlig. Den lengste pausen jeg har tatt er kanskje på typ maks 2 uker, liksom. Og denne gangen var det 2 måneder, så jeg skjønner hvorfor folk ble redde, liksom. Men jeg synes det var litt sunt, for jeg tror alle YouTubere kjenner på det samme. Det er sunt å ha pauser, fordi... Du blir kreativt bare helt utslitt. Fordi jeg har jo ikke bare jobbet med skole, men jeg har jo hatt jobb ved siden av. Jeg har jobbet med Nordic Family, hvis dere ikke vet hva det er, så er det en sånn familiekanal. Hvor vi legger ut masse sprell og bla bla, så jeg er liksom av og til foran kamera, men jobber mest typ bak kamera i redaksjonen. Så det har vært veldig gøy, jeg skal jobbe der ut i juni. Ved siden av så har jeg jobbet med andre prosjekter, så det er liksom veldig mye som har skjedd, bare at dere ikke har sett det. Og derfor ser det ut som at liksom, herregud, hva gjør du? Jeg gjør veldig mye egentlig. Jeg har savnet å snakke med dere, jeg har savnet å lage videoer, ikke sant? Ja. Og når jeg snakker om liksom å være kreativt utslitt, så har jeg egentlig vært det ganske lenge. Og jeg har lagt ut masse videoer siden... det kreative utslettet, hva sier man, ja, har startet. Altså, når jeg ser på de, så ser jeg liksom, ok, jeg vet i hvilket stadie i livet jeg var på, og det var ikke kanskje det beste typ psykisk, liksom. Med tanke på at jeg så veldig, på en måte, tenkte veldig ned på meg selv av ulike grunner. Det var veldig mye som skjedde, mye stress, og bare, det var vinter i tillegg, og det bare var litt for mye for meg, liksom. Og jeg tror jeg aldri har fortalt dette her offentlig, men typ... Det var en periode på D-Way mot slutten hvor jeg liksom... bare egentlig ikke hadde det så jævlig bra. Og de som vet, vet det. Men... jeg så veldig ned på meg. Åh, gud, i meg alle. Ok, jeg så på en måte bare ned på meg selv av ulike grunner, liksom. Men jeg har hatt det jævlig bra siden da, og jeg merket at det hjalp skikkelig å ha en pause. Jeg kommer mest sannsynlig ikke til å på en måte oppdatere dere typ hver eneste uke med en ny video, hver uke, bla bla, som jeg har gjort i 4,5 år, liksom. Fordi det er ikke alltid jeg kommer med ideer, og jeg vil liksom ikke bare legge ut for å legge ut. Jeg har aldri gjort det, det skal sies. Jeg har aldri lagt ut for å legge ut, men det kommer til det punktet hvor det blir sånn... kvantitet over kvalitet, og jeg vil snu det litt om. Og i det siste så har jeg lagt ut masse reisevlogger, det vil jeg gjøre mye mer av. Jeg kommer til å reise en del fremover, det gleder jeg meg til å vlogge liksom, og vise dere. Jeg har hatt veldig mye tilbakemeldinger i det siste, at folk digger de reisevloggene. Nylig det var en periode hvor jeg tenkte sånn, herregud, egentlig så savner jeg skikkelig den der lidenskapen man hadde, hvor man liksom var sånn, vet du hva, nå skal jeg sette meg ned og lage den videoen her, fordi jeg har tenkt på den dritlenge, og vil gjennomføre det. Det kom til det punktet hvor det var sånn, ja, kvantitet over kvalitet, hvor man bare, oi, herregud, sant det, jeg må jo legge ut den videoen denne uken, nå må jeg liksom finne på en idé, og filme det, og redigere, og legge det ut. Den ballen da rullet og rullet og rullet, til det punktet hvor jeg bare, it's enough. Jeg konkluderte med meg selv, av at jeg vil selvfølgelig fortsette. Altså, grunnen til hvorfor jeg holder på med YouTube, er jo fordi jeg elsker å filme, elsker å redigere, elsker å underholde dere, og spesielt elsker å inspirere dere til hva enn det skal være. Altså, jeg vil ha det der søsterforholdet med dere, som jeg forhåpentligvis har hatt de siste 4 årene. Jeg fylte jo nettopp 21, og jeg la ut for noen uker siden denne posten her på Instagram, hvor jeg da sier at jeg er, var og er, i et kvartlivskrise, hvor man fyller 21 og bare... hva skal jeg gjøre med livet mitt, liksom? Selv om jeg alltid har visst hva jeg vil, jeg har alltid hatt klare visjoner foran meg. Men
man bare plutselig er i den alderen hvor man tenker sånn, herregud, livet går veldig fort. Så det er det, og heldigvis så har det klart seg opp. Jeg skal jobbe etter sommeren med et, det er ikke et prosjekt engang, det er jeg skal faktisk ha fulltidsjobb egentlig etter sommeren, som jeg gleder masse til. Ja, jeg vil på en måte ikke si så veldig mye nå, fordi jeg vil på en måte offentliggjøre det når det nærmer seg. Men dere kommer til å skjønne hvorfor jeg er så sinnssykt fornøyd med den jobben jeg har fått, fordi det er så meg liksom, på alle mulige måter. Og slapp av, jeg skal fortsette med YouTube og ikke slutte med det, selv om jeg har fulltidsjobb. Og det her kjennes riktig for meg, og jeg aner ikke hvor aktiv jeg kommer til å være, men selvfølgelig kommer jeg ikke til å ha liksom forhåpentligvis typ en måneds pause for hver gang. Jeg vil jo på en måte være aktiv, men jeg er veldig, veldig aktiv på Instagram, og det er det jeg har på en måte også fokusert mer på i det siste. Så gjerne følg meg på Instagram, der er jeg som sagt veldig aktiv, veldig, altså daglig aktiv, både på stories og innlegg, og svarer dere på ulike ting og sånt. Men her på YouTube har jeg lyst til å liksom bare ha mer av sånne reisevlogger, eventer som jeg er med på. Altså snart er det VG-lista, der får dere en ny vlogg som dere elsker å se på fra VG-lista. Jeg skal til Barcelona, der får dere se en vlogg. Og jeg skal til Portugal i sommer, der, og altså skjønner dere hva jeg mener? Og det er sånn, selvfølgelig vil jeg at det skal dukke opp sånn challenger her og der, fordi altså jeg elsker det, og jeg, dere vet at jeg elsker sånt, og jeg elsker at dere elsker det også. Men jeg vil at det skal komme litt sånn som det går, altså har jeg lyst på å filme noe, så gjør jeg det liksom. Jeg vil ikke sitte her og tvinge meg selv til å gjøre noe når jeg ikke egentlig føler for det. Jeg har aldri gjort det altså, men du skjønner hva jeg mener. Alle youtuberne kjenner på det. Alle youtuberne i hele verden vet hva jeg snakker om liksom. Det kjentes veldig deilig å komme hit og bare forklare litt ting til dere, og hva som har skjedd med livet mitt, og hva som skjer fremover, fordi ja, jeg følte vi trengte det. Herregud, jeg var jo i Nepal sist dere så meg her på YouTube, og jeg savner det så sinnssykt mye. Jeg var på Sri Lanka, savner det sinnssykt mye. Og til dere som lurer på liksom hva som skjedde med den dokumentaren jeg filmet med Katrine i Nepal, så vi er i den der prosessen hvor vi prøver å selge den, så jeg håper at dere forhåpentligvis får sett den snart. Den ligger ikke ute noen steder enda, så vi får se hva som skjer med den. Jeg gleder meg til å vise dere den, fordi jeg er veldig, veldig fornøyd. Og fikk en bra karakter på den, så jeg er veldig fornøyd. Det var det som jeg skulle si. En ting jeg tenkte å videreformidle her nå til dere er bare, vær dere selv, vær så snill, og aldri tenk at liksom, du gjør noe galt. Det er normalt å ha dårlige dager, dårlige perioder i livet. Det er helt normalt, og takk Gud for at det skjer, fordi da kommer du deg opp igjen og lærer av det dårlige du har opplevd, altså skjønner du hva jeg mener, ja. Ta livet som det kommer. Jeg har vært utrolig mye mer spontan i det siste. Jeg har aldri vært en skikkelig spontan person. Jeg har blitt en spontan person. Eller i hvert fall mye mer spontan enn vanlige Bea, om det er mening. Eller gamle Bea blir det da, vel. Og ja, jeg vet ikke, jeg har bare tatt litt ting som det kommer, og bare liksom, husk at dere er unge liksom, ikke ta livet for seriøst, fordi det har jeg gjort veldig ofte, og man må ha det gøy, ikke sant? Dagens visdomsord. Jeg håper i hvert fall at dere har en skikkelig bra siste innspurt på skolen. Uansett hvilken klasse du går i, eller hva du enn gjør. I hvert fall masse lykke til. Og vi ses egentlig i Barcelona. Fordi det kommer en Barcelona-vlogg. Hey. Men igjen, tusen, tusen takk for de søte meldingene jeg har fått. Og det at dere har vært så bekymret og så søte mot meg, liksom. Bare takk, tusen takk. Og takk for all støtten så langt. Jeg elsker dere. Takk Gud for at dere holder med meg. Fordi jeg hadde ikke vært her hvis ikke det var for dere. Så ja, takk. I love you so much. Og jeg gleder meg til flere videoer. Ja, ok. Dere får kose dere videre. Ha det bra. Love you.